Kommer tillbaka till min kanal. Hej för vilken som kommer tillbaka till vår kanal. Idag ska vi spela Minecraft. Ames on Steam. Woo, is your aim nu? Woo. Du har joinat mig. Nej! My house! Det där är huset ditt. Så bygger jag ett hus. Folkens. Beklarar. Han driver och gör sånt där, han vet du. Så folkens. On wa! Och folkens. I dag spiller bäck. Åh, du seriöst inte vet var dörren är. Wow, nå må du hjelpe meg ut av huset. Hjelp meg ut av huset. Måtte du. Hvor er huset mitt? Nei! Hvor? Huset ditt er det svarte! Jeg skal vise deg! Au! Om jeg sånn, du forstår ingenting. Folkens, beklager at jeg gikk fra dere, men jeg blir litt sliten om dagen, så kan vi bare slappe litt og ta det mer rolig nå. Sånn, så folkens. I dag ser dere at vi driver og lager YouTube-kanal. Hva er det? Jeg skal lage en ny verden. Jeg skal ha mange verdener, ja. Nei! Ny verden, sa jeg. Jeg er så snill, da. Er du på liv? Ja. Det er jeg også. Pappa, pappa! Den! Du skal bilde! Du skal... Den! Den! Men folkens! I dag...
Yep. Og først må vi lage oss gear og things. Og pappa penger. Ja. Jeg skal være stiv, ja. Skal du? Ja. Da er vi nesten like, bare at jeg er understiv. Ikke gjør det der! Pass deg! Pass deg! Pass deg! Vi skal ikke gjøre det der. Vi skal lage en tunnel. Hva gjør du? Ja, han ja. Han der er kul. Ja. Hei. Ja, men det trenger man kull til. Det trenger man kull til å lage, ja. Kanskje det er noe gear her da? Her var det kul! Nei, det var det ikke. Thank you.
ham, men jeg skal lage meg. Jeg skal, jeg har en ku. Jeg skal smed. Jeg skal smed, skjønner du? Ja? Hvor er du? Jeg er Åge 3. Så vi får et hus? Ja? Da må du lage deg, øks. Oh, men hvordan gjør man det? Du skjønner ingenting, da. Hva sa du? Jeg så YouTube-kanalen, og så når du sa, du skjønner ingenting, så løp jeg som en ninja, bare sånn her. Og så jeg Man trenger pinner, man trenger stein eller tre. Det er det man trenger. Så folkens, vi driver og bygger. Nå skal vi bygge et hus. Og jeg har 1, 2, 3 stekker med wood. Og 19. Så du sier at det trenger 3? Hæ? Ja, og pinner. Jeg har glemt hula vår. Man trenger 3. Ei! Med 3. Folkens, jeg forlater det nå. Så nå har du gått. Ja. Så tar du. Jeg skal vise deg.
leave. En creeper sprengte meg, og så tok noe. Hva skjedde du gjorde for da? Har du ved hundene da? Nei, nei. De var borte da. Jeg har steinsverd. Nei, jernsverd har jeg. Og jeg har et steinsverd til deg. Jeg har et steinsverd til deg. Vent litt, jeg må bare spise litt. Er det her maten? Hva da? Nei, det der er et tre. Jeg håper det kommer noen sauer snart. Nei. Apple. Jeg får en apple. Jeg drepte en kylling. Det er ikke der man får ull, vet du. Og det er ull vi trenger. Pass deg! Var det en creeper som smalt deg, Sander? Å, du døde. Hvorfor hjalp du meg ikke da? Du mistet deg alltid. Jeg sa det! Og det er ikke langt vekk, vet du. Det er feil vei. Hva skal du da? Jeg glemte at det er YouTube-kanal.